Vi er på Filippinene. Ja, tenk det. Her sitter gutten fra Hitra på Filippinene. 79 år gammel. Etter et langt og nok så begivenhetsrikt liv. Her sitter han nå. Sammen med sin lille solstråle, Donny. Apo Lolo, bruker den å si. Og det betyr Lolos barnebarn. Og da kommer den og skal sitte i fanget. Da skal han se på TV. Da skal han jobbe med Lolos bestebarn. Computer. Og vi har da masse å snakke om. Så Donny har blitt min solstråle her på Filippinene. Han feiret toårsdagen sin for få dager siden. Og er en veldig dyktig liten krabat. Ja, snakker allerede. Gjør seg godt forståelig. Mest på engelsk. Merkelig nok, men også på sitt morsmål, Visayan. Og nå har han hatt to plagsomme netter. For mamma ville ikke gi mer bryst. Og den første natta ble veldig hard for dem begge. Den andre ble bedre. Og siste natta så sov hun hele natta. Så nå er også det problemet slutt. Ja. Vi er altså i byen San Carlos City på øya Negros sør i Filippinene. Og det er 26. august i år 2009. Og her på veggen der henger Ida, mora mi. Og du kan se at det er den samme nasen. Det er den samme nasen. Og hun, Ida, var jo et prektig menneske. Hun sto på felt. Hun var alenemor. Hun var rundt på gårdene til de fine i bygda. Hun vaska hus og klær. Fra tidlig morgen til sent på kveld, og kom hjem og var så sliten at han gråt. Det kan jeg som liten guttunge huske på. Og det var ikke så fett på øvnene den gangen. Vi hadde bestandig mat, ja. For det var en fiskebåt, og det var jord, så det ble dyrka så fort. Grønnsaker, poteter, og det var et par kyr. Og jeg husker enda den gamle kjerna. Og jeg husker separatoren. Der fløten kom ut gjennom det ene røret. Og skummemelka fra det andre. Og så var det å kjerne.
trekjerne inntil det ble smør. Og det smøret, det kunne vi ikke ette opp selv, nei. Det måtte selges sånn at det ble litt peng til kaffe og sukker og det som ellers måtte kjøpes inn til huset. Så det var ikke rare luksusen vi hadde, men vi hadde som sagt alltid mat, og vi led ingen nød, ikke engang under krigen hadde vi matmangel. Selvsagt var det smått med kveitegjøl og ting som var på rasjoneringsmerker, men vi hadde så vi gledde oss. Men som sagt så var det lite peng. Og da Kolbjørn var ferdig med folkeskolen, så var det jo ikke noe som sto og ventet, noe skolepok som sto og ventet åpen for den. Så det ble jo å jobbe litt rundt på gårder. Så det ble å ta forefallende arbeid på de litt større gårdene, og så var det et par ganger at det var veiarbeid, og så var det jo ikke noe særlig. Men så ble det en halvårig framhaldsskole, og den fikk jeg lov til å være med på, og fikk da mitt første møte med det engelske språket. Og de 6 månedene, de var fram til folkeskolen den eneste formelle utdannelsen. Siden i livet så var det å skaffe seg kunnskaper ved å lære i jobben, og gå kurs, gå på biblioteket og låne bøker, og prøve å kompensere for det som var gått tapt gjennom mangel på en formell utdannelse. Men det har jo blitt en god del tidsbruk på politikken. Først som medlem i Sosialistisk Ungdomslag, som det het den gangen i Trondheim, da jeg kom der. Og så ble det jo å komme inn i yrkeslivet da i Trondheim. Det var jo ikke så lett for en ung gutt som ikke hadde noe fine skolepapirer. Men jeg fikk jo hybel hos snille tante Olga i Henrik Angels gate 11. Og onkel Anders. Så var det jo å lese ledige annonser i Adresseavisa. For onkel Anders, han var da pensjonist, men hadde vært statstjenestemann. Og som sådan måtte han selvfølgelig stemme Høyre og abonnere på Adressa. Den gangen. Det har jo også forandret seg litt senere med statstjenestefolk. Og så var det å skrive søknader, og så en dag så kom det telefon fra Bakkes Rederi, som hadde søkt etter volontør. Det hørtes jo veldig godt ut. Jeg ble bedt om å komme til konferanse hos kontorsjefen. Da var det tante Olga bestemte seg for at Kolbjørn, denne unggutten, dette gussolet fra landet, kunne jo ikke gå til et sånt viktig møte alene, så hun måtte være med.